Hallo, jeg er da Kurt Johannessen. Jeg er billedkunstner og arbeider veldig mye med bøker. Og så jobber jeg også veldig mye med performance, egentlig. Men nå har jeg laget en bokutstilling, for jeg har laget så utrolig mye bøker siden 1984. Så egentlig akkurat i dag har jeg laget 100 bøker. Og om noen få dager så blir det 101 boker, egentlig, som jeg har gitt ut. Så jeg har laget en utstilling med alle bøkene. Så folk kan se i alle bøkene, pluss at det er en del verk som er relatert til bøkene. For eksempel bare bildet. Jeg kan ta den her, for eksempel, som jeg er veldig glad i. Den heter Galaksesamlinger. Galakser er ikke så vanskelig å samle på, ikke så lett å samle på, kanskje. Så her er noen galakser, for eksempel. Så jobber jeg også veldig mye med korte tekster. For eksempel setninger på 1, 2, 3 setninger. Nei, tekster på 1, 2, 3, 3 setninger som er på en måte som en pittelite novelle. I performance-eksempel, i begynnelsen, så var jeg veldig fysisk og sånn, som jeg ser de første fotoene der borte da. Og en del gjorde jeg veldig fysisk, og så er jeg blitt, så performance-ene mine blitt mer poetisk og innadvente. Og da på en måte tekstene også endret seg i takt med det da. Og i de siste 6 årene, jeg jobber mye med et prosjekt som heter Om Noko, der jeg har laget 18 bøker, som er 18 foredrag også. Følg hver bok på en måte, der jeg har undersøkt pust og tanker og det uten mening, det innerste, tid, forskjellige ting da, som jeg også, som er mer en slags filosofisk prosjekt. Så det er på en måte, jeg har gått litt inn i det filosofiske. Og på søndag skal jeg vise da Om sjokoladekake, som er en av de siste filosofiske prosjektene mine da. Jeg har en kake jeg lager mye selv, som blir laget, som også på en måte boken er basert. Jeg forteller om den kaken på en måte da. Samtidig som har jeg mer sånn eksistensielt problemstilling i forhold til sjokoladekake da. Nei, det er på en måte ikke... det handler på en måte ikke om sjokoladekake, men det handler om endring på en måte, hele prosjektet da. Men så er det morsomt å på en måte... Jeg kobler deg på en sjokoladekake for å fortelle om universets historie, på en måte.